ned I min lille stue her oppe. Ja, med oss har vi da Heine Wang, du da CEO I Nokas, du en av grunnleggerne av Nokas, som da kjentegnet av enorm vekst, snart 10 000 ansatte, stemmer ikke det? Det stemmer, og det bra. Du har også vært vicepresident og president I NHO, hvis det noen som drar kjensel på han her. Det ingen som drar kjensel på det, du har ikke gjort noe inntrykk. Det var trist. Og så har vi Trond Wilhelm Lund, du da leder av det økologiske meieriet Rørosmeieriet. Det bra at dere har 30 ansatte, det mer? Ja, nå vi 30, og vi lyser ut at det 5 nye nå. 5 nye, så hvis det noen arbeidsledige I salen, så det bare å søke. Det ikke så mange av dem, kanskje. Men dere har blitt en hjørnesteinsbedrift, mer eller mindre, for Rørosområdet, da. Og så sist så har vi Kristine, men ikke minst, har vi Kristine Spiten fra Blue Eye, gründerselskap, som da jobber med undervannsdroner, som noe jeg merker at jeg har lyst på til bursdagen min I juni. Og det altså, etter eget utsagn, dere lager altså verdens beste undervannsdroner, stemmer ikke det? Det stemmer. Det stemmer. Det godt å høre, så da kan vi med trygghet si at vi har 3 representanter fra ulike bransjer, som alle med på å skape fremtidens arbeidsplasser, og da kanskje til og med særlig I distriktene. Og jeg har noen spørsmål til dere, som jeg tenkte jeg kunne ta her, siden vi først sitter her da. Vi kan begynne med deg, Heine. Kan ikke du si litt om hvordan det var å starte opp Nokas, og hvordan dere har klart å rekruttere så mye folk, så mye riktige folk da? Til selskapet? Altså det begynte jo med 3 unge gutter. Rune Hoksnes, som I dag fylkesordfører I Vestfold, og min bror Paul, de var 22, og jeg var litt eldre, jeg var 24. 3 unge menn som hadde ordentlig lyst til å starte noe. Og vi sonderte terreng og fant ut at sikkerhet, det må være et spennende marked å jobbe I, og et vekstmarked. Så satte vi I gang. Mye hardt arbeid, fokus på å nå mål, veldig også sikre at vi har orden I bakgården, altså byggestruktur. Og så hadde vi litt travelt. Vi fant ut at det organisk vekst alene ikke nok, så vi begynte å gjøre oppkjøp. Og nå da, 31 år etter 77 oppkjøp, holder på med det 78. Så omsetter vi for 5 milliarder virksomheter I 6 land, og da nesten 10 000 ansatte. Det er, ja. Slettes ikke verst. Trond William, da, hva var det som gjorde det interessant for deg da, å ta del I dette meierieventyret på en såpass tidlig fase som du gjorde? Og Rørosmeieriet har vært jo startet til 4 ansatte og økobønder I samarbeid da med Innovasjon Norge og Tine I 2000. Og det var jo, bønderne ønsket jo at den lokale råvaren sin skulle bli foredret lokalt. Og den lokale verdiskapningen når jeg fikk lov til å komme inn der I 2008 var nok en veldig stor drivkraft. Det å komme inn og bidra til at bønderne fikk brukt opp all sin lokale melk. De 4 ansatte skulle få sikre jobben sin, og de hadde jo et mål om at det skulle bli flere ansatte enn når de ble nedlagt I 2000. Det må jeg si, at fortsatt med det, den verdiskapningen min drivkraft. Da. Lokal verdiskapning og I lokale arbeidsplasser. Og Kristine, vi må nesten bare begynne med å spørre hva en undervannsdrone tror jeg, for å bare få etablert det. Ja. Altså en undervannsdrone jo på veldig mange måter akkurat samme som de flyvende dronene vi har blitt kjent med I dag. Det et kamera som du styrer enkelt med en game-controller som sender live video opp til din egen smarttelefon eller tablet. Så forskjellen jo at denne tar deg med ned 150 meter under havoverflaten. Og det jo et område, en del av verden som de aller fleste av oss aldri har tilgang på tidligere. Og I tillegg så kan den jo da brukes til å løse praktiske problemer innenfor inspeksjon. Kan også brukes innenfor søk og redning. Dette noe som alle kan liksom kjøpe, eller det noe som bare for... Ja, ja, det det. Nettopp. Mm. Så det godt å vite, som takk på jula neste år og sånn. Men Heine, tenkte sånn, det har vært en voldsom vekst I Nokas. Har det vært et mål I seg selv, eller har det vært en konsekvens av på en måte, heldige omstendigheter eller muligheter? Eller flaks? Flaks, det får idretten ta seg av, eller de som spiller på idretten, men det hardt arbeid. Men jeg tror veldig på vekst, altså vekst må være lønnsom. Et sted jeg blir litt irritert, ordentlig har sinne, det når man har en diskusjon I det offentlige rommet om dette med profitt.
Altså uten profitt eller uten lønnsomhet, ingen innovasjon. Det skapes ingen nye arbeidsplasser uten at vi kan skape lønnsomhet. Så jeg, der blir jeg ordentlig sint, for lønnsomhet må være fokus. Så når du snakker om vekst, så må det være lønnsom vekst. Og for vår del så det helt avgjørende. Vi jobber i Norden primært, hvor kan si, vi et høykostland. Det gjør at vi har et konkurransefortrinn i bruk av innovasjon og teknologi. Og det gjør at vi har noe å bringe ut i særlig det europeiske markedet. Og det gullet må vi ivareta. Og vi ser også at vekst tiltrekker seg flinke folk. Det mye lettere å rekruttere flinke folk når du har vekst som målsetning. Men det må være lønnsom. Og det å skape lønnsomhet, det kan aldri være negativt. Derfor skjønner jeg ikke den diskusjonen om profitt. Hva din formel for suksess her da? Jeg tror du med på denne vekst? Det klart, en av våre verdier jo effektiv, og det skal jo være effektivt i forhold til å skape lønnsomhet. Uten lønnsomhet så kommer vi ikke videre. Men det å være tro mot sine mål og verdier, det veldig viktig for meg. Og våres hovedmål da, det å være Norges fremste økologiske meieri. Hva det betyr jo veldig vanskelig å si, men vi skal i hvert fall være offensiv og utfordre oss selv og hele tiden tenke utvikling, tenke fremover. Og det skal vi også gjøre da i forhold til vår visjon med at vi også skal være i takt med naturen, som jeg synes for meg så forplikter det med at hver eneste gang vi gjør endringer, tiltak og valg, så skal vi bidra til ørliteren litt likere miljøregnskap, litt bedre på bærekraft. Det betyr takt med naturen for Rosmøre. Og ja. Ja, det synes jeg kjempehyggelig å høre, for det ligger jo litt i bunnen av Blue Eye også. Altså, hele vår visjon handler jo om det å åpne opp og gi tilgang på havet for å kunne øke den globale forståelsen og kunnskapsgrunnlag vi har, for å kunne forstå havet bedre og i siste omgang ta bedre vare på og forvalte de ressursene som finnes der. Og den historien vi har bygget opp rundt Blue Eye som selskap, den identiteten vi har skapt så tett knyttet til vår visjon om å, som du sier da, gå i takt med naturen. Og det jo det som har gjort at vi har klart å gå fra å være de fire gründerne vi var, som startet opp Blue Eye i 2015, til i dag å være et team på 19 ansatte fra 7 ulike nasjonaliteter. Og også det å tiltrekke oss de partnerne vi har, de investorene vi har, og de kundene vi har som nå venter spent på undervannstrående sammen med deg. Ja, sammen med meg. Hvis jeg spiller kortene mine riktig før bursdagen, i hvert fall. Hvordan vil du se for deg din bransje om 10-20 år? Vil det bli bare mer og mer kontanter der ute, for eksempel? Ja, nå jo kontanten en mindre del av vår totale virksomhet, for det svært få som stiller spørsmål om sikkerhet vokser. Ja. Det bare å se på arrangementet her, hvor det behov for å sikre oss når vi skal samles. Nej, jeg tror veldig på fremtiden, for det at selv om vi jobber med å erstatte mennesker med systemer, så tror jeg likevel vi blir mer konkurransedyktige. Derfor kommer vi til å ha flere ansatte, ikke færre i fremtiden. Jeg tror vi har noe å bringe inn, som jeg sier, i andre markeder. Jeg tror tjenestsektoren kommer til å være en stor eksportartikkel. Vi gjør det allerede. Vi fikk akkurat nylig en stor kontrakt i Finland, som vi drifter her fra Oslo. Så vi drifter jo systemer andre steder i verden, og det jo en like mye eksportartikkel som mange andre. Så jeg veldig tro på fremtiden. Vi tror også at vi kan ta over mye av bankstrukturerne. Jeg ser ingen grunn til at banker skal drive med penger. Slik at vår fremtid veldig spennende. Og jeg har en sulten organisasjon, og det kjempegøy å lede. Nå kommer det snart undervannstroner der, må passe dere for oss også. Nå det kjempebra, for det skaper behov for å beskytte det som undervann for de som driver industri, og det skaper nye markeder, så tusen takk. Det jo fantastisk. Hvordan ser du for deg fremtiden til Røros meieri da? Tror du vi kunne ta større markedsandeler, kanskje også i utlandet, hvis du litt ambisiøs? Jeg tror i hvert fall fremtiden vil by på fortsatt vekst, for vi opplever jo en veldig stadig økning i etterspørselen etter våre svarer, og det å være fremst da, det gir oss jo utfordringer, eller det gir oss jo muligheter til å etterkomme kundene sine ønsker. Og så har vi jo det med mål og visjoner som jeg sa i sted, og det nå er vi ferdig med å bygge på et meieri, og det kan jeg jo si at det enkelt å bygge på et meieri. Men skal du komme fremst og være i front, så må du utvikle deg. Og da tenker vi at vi skal ta et steg lenger, og at vi skal bygge et opplevelsesmeieri, og kanskje bli industriens første industri plussbygg.
Og det gjør vi nå I samarbeid med å utvikle det sammen med Innovasjon Norge og Enova. Og det, da skal vi formidle da den meirekompetansen som vi står på og sett med. Det skal være om vi gi oss noe I forhold til det å være fremste økologiske meieri. Og så skal vi være industri pluss da, I forhold til I takt med naturen. Og det, den type framoverlent tenking da, det tror jeg skal være med å bringe Rørosmeieriet langt framover. Bare et opplevelsesmeieri, sier du da? Hva kan man gjøre? Ja, det blir et... Drikke melk rett fra kua, for eksempel? Kanskje ikke det, men det skal I hvert fall bli et meieri der vi bygger og tenker på det vi utbygger nå, der vi skal ta imot publikum, gjester, men vi tenker jo også at det skal bli et forretningsområde som gjør at kanskje at det kan være en jobb for meg I ettertiden, at dere kan komme og besøke oss og høre på den gamle meierbestyreren fortelle historien om Rørosmeieriet. Men det betenger jo at dere kjøper den opplevelsen da. Og jeg kan jo si at høyest, et sånt skikkelig hårdt mål at vi skal bli Røros mest besøkte attraksjon, og at Rørosringen skal kjøpe årskort. Så bra skal det oppleves når det blir. Ja, det godt å høre. Kristine, hvordan ser du for deg fremtidsutsiktene til Blue Eye? Og den lys. Ja. Nei, altså, om 5 år... Allerede så tror jeg at Blue Eye har gått gjennom såpass store endringer at da snakker vi om ikke lenger et hardware-selskap, men et software-selskap. For det klart at vi utvikler et produkt, fysisk produkt, med trøster og batteri og et hardt skall omkring. Men det jo bare verktøyet som gjør det mulig for oss å ta del I og oppleve havet. Og ikke bare det å oppleve, se, film og lære, men også det å hente data og informasjon som vi helt avhengig av for å kunne forstå og forvalte havet bedre I fremtiden. Så vi snakker jo om å være med og etablere en digital plattform der både studenter og elever på skoler, privatbrukere og mann I gata, forskere, næringsliv, politikere, altså alle skal kunne få tilgang på denne informasjonen. Og det tror jeg helt enormt viktig, og det ikke lenger noen tvil om at vi nødt til å ta bedre vare på havet. Og jeg tror at Blue Eye en av flere som kommer til å være med å kunne gjøre dette mulig. Sånn. Sånn oss imellom. Håper du bitte litt grann at folene skal smelte så det blir mer vann og selge droner? Nei, det ikke. Å dykke fra isen jo fantastisk. Så et svar på alt. Men dere driver jo, vi har litt tid igjen, dere driver jo I 3 vitt forskjellige bransjer. Men det betyr jo ikke at man ikke kan lære noe av hverandre. Det noe av dere som lurer på noe med hverandres virksomhet? Jeg har fått svar allerede at jeg får et nytt marked, det gleder meg over. Men jeg tror det viktige jo egentlig at hvor viktig egentlig både gründerbedrifter og generasjonsbedrifter for det å skape arbeidsplasser over hele landet. Det vel det som egentlig gjør oss felles, og vi avhengig av mennesker, selv om vi digitaliserer oss mer og mer, så det mennesket som betyr noe. Hva tror du om bitcoin da? Altså, hadde jeg hatt mye verdier I bitcoin, så hadde jeg løpt og vekslet inn I cash. Selvfølgelig hadde du gjort det. Du driver med kontanthåndtering, så det skjønner jeg jo. Men det, jeg synes det var en fin liten sluttreplikk. Jeg kanskje skal si tusen takk til at dere orket å sitte her oppe og ha litt talkshow sammen med meg. Tusen takk Heine Wang, Kristine Spiten og Trond Wilhelm Lund. Takk.